Ok, da begynner vi på A. Jason Aaron, som i siste 5-10 årene har blitt en av de som mest populære forfatterne hos Marvel. Skriver ting som Avengers og Thor. Dette er da... Jeg kan ikke si om dette er debuten hans. Om dette er det, men jeg tror dette kom først. Dette er en serie som handler om fra Vietnam, men hvor du får sett krigen fra begge sider, altså både fra en amerikansk soldat og en soldat i den nordvietnamesiske hæren. Og som da belyser de forskjellige motivasjonene og grunnene til å være der. Som er kanskje ikke hans mest velkende serie. En serie som har veldig vært fra seg. En som er vellykket, det er jo Scalped. Som han skriver, og hvor tegner heter R.M. Guerra og kommer fra Serbia. Men handlingen er i hvert fall lagt til et indianerreservat, et fiktivt indianerreservat, og hvor vår helt i Påsøyene kommer hjem etter å ha vært vekke i 20 år. Og grunnen til at han kommer hjem er mangslungen, så det må man lese for å finne ut, men det er ufattelig bra. Hardkokt krim og en setting som man vanligvis ikke finner i tegneserier. Så den kommer i 10 bøker, og vi har alle 10, tror jeg. Så den anbefales. Så er det en annen ting han har gjort sammen med R.M. Guerra, som vi da ikke har. Men dette er bibelhistorie fra Det gamle testamentet, slik det egentlig var. Og jeg kan ikke vise for mye, men la oss si det på sånn at hvis Det gamle testamentet hadde blitt utgitt i våre dager, så hadde det fått 18-årsgrense. Det er ikke mye tid om. Så er det... Ja, dette er en av disse her seriene han har skrevet for Marvel. Dr. Strange ble skapt av Steve Ditko på 64-64. Og har jo blitt filmatisert med Benedict Cumberbatch som Dr. Strange. Det er ganske tratt superheltgreier. Det som ikke er dette. Det er Southern Bastards. Problemet her er at han Jason Latour var en av de serieskaperne som ble outa med hensyn til MeToo-bevegelsen. Han hadde vært en ordentlig svinepels, og det måtte også til rette for. Så denne serien blir sannsynligvis aldri fullført. Men mens handlingen er lagt til en bitteliten by i sørstaten. En by som ikke har noe å skryte av annet enn fotballager, altså high school fotballager, og trener for denne er byens mafiadon. Og handlingen i den første boken ender ganske tragisk, og så tar det en ny vri i bok nummer 2 og 3. Og det er, ja, altså både Scalped og denne er ting man må lese, men det er ufattelig bra. Så er det denne her. Dan Abnett, han har, ja, han har skrevet uendelig mye. Men dette er en serie som da er bare forholdsvis kort. Altså som ikke fikk lov å komme til mange nummer, men hvor man da er i London på rundt 1900, og hvor man da har en invasjon av zombier, og hvordan det takles. Det er jo ganske skøy. Han Culber kommer vi tilbake til, fordi han har illustrert en rekke sånn litterære mesterverk som vi har legget borte på hyllen. Så kommer vi til en serie som jeg skal lese, men som jeg har hjemme, og som er ganske eksepsjonell, fordi det er en afrikansk tegneserie. Handlingen er lagt til en liten by i Elfenbenskysten, hvor forfatterinnen Marguerite Aboué er fra. Det som
kjennetegner, altså som jeg kan si med sikkerhet at dette er kvalitet, er det at den er oversatt til norsk. Og det er nåløy som utenlandske tegneserier skal altså grafiske romaner, skal gjennomføre vi kommer på norsk, er så lite at det er bare bra ting som kommer. Så den er utgitt på norsk i 2 bind. Og så har vi de 2 første på engelsk.